Hei alle sammen! Velkommen til yoga med meg. Monica heter jeg. Vi skal nå ha 30 minutter med deilig yoga, koblet av litt redde. Vi har satt opp for litt redde utstyr. Blokk. Belte. Og et polster. Du bruker det du har. Hvis du ikke har utstyr, så kan du fint kjøre uten. Så du kan starte med å sette deg godt til rette på matta i en komfortabel sittestilling. Sett deg med beina akkurat sånn som du ønsker. Strekk dem ut, sitt på knær, eller kryss dem sånn som jeg gjør. Legg hendene i fanget, løft brystet, rulle skuldrene godt bak, så trekker du haka litt inn. Og det vi ønsker nå er å få en lang ryggsøyle, lave skuldre og et åpent bryst, så du har plass til å puste. Så når du har funnet din komfortable sittestilling, lukk gjerne øynene, og så finner du pusten inn gjennom nesa og ut gjennom nesa. Da lar du pusten gradvis få ro seg ned. Kanskje fukte leppene litt. Rulle skuldrene bak. Og kjenn at du lander ned på matta. Dype innpust. Og dype utpust. Slappe av i kjeven. Slippe tunga ned fra ganen. Så lar du neste innpust få gå bak i ryggen din. Så du kjenner at brystryggen ekspanderer på innpust. Og trekker seg sammen på utpust. En gang til. La neste innpust gå ned i korsryggen. Slapp av i magen. Pust ut. Et dypt åndedrag til. Da kan du samle håndflatene foran brystet. Åpne øynene. Og på innpust, strekk armene dine høyt opp i taket. Blikket følger tomlene. På utpust, hendene ned igjen til hjertet. To ganger til. Pust inn, strekk opp. Og forleng. Kjenne lengde gjennom hele ryggen. Blikket følger tomlene. Og på utpust, hendene ned. En siste gang. Pust inn, løfte hjertet opp. Og herifra skal du få senke venstre arm ned i gulvet, og på utpust kom over. Trykk høyre side av setet ned, pust inn og forleng høyre arm, og på utpust kom enda litt lenger ned. La skuldrene få komme bort ifra ørene. Hodet ditt kan være en forlengelse av nakken der det kjennes naturlig ut. Så du vil holde blikket i gulvet, så bare gjør det. Neste gang du puster inn, strekk armene opp. Og vi gjentar til motsatt side. Pust ut. Trykk venstre side av setet ned. Pust inn, forleng opp gjennom fingertuppene. Og på utpust litt lenger ned. Blikket der du ønsker. Lav skulder. Og la pusten få ta plass gjennom hele venstre side av overkroppen. Neste gang du puster inn, kom opp igjen, og vi gjentar over til venstre side. Pust ut. Pust inn opp i senter, og her finner du rytmen av din egen pust. Ta deg god tid, og ønsker du to pust i hver posisjon, så gjør du det. En siste gang.
Pusten opp i senter. Sterk i magen på utpust. Rotere mot venstre. Senke armene. Pust inn, løfte hjertet opp. Og på utpust, øk rotasjonen. Kjenn nå at hoftene dine fortsetter å stå i front, så du ikke har blitt med over i hoftene. På neste innpust, strekk armene opp igjen. Og gjenta til motsatt side. Pust inn, løfte hjertet opp. Og på utpust, øk rotasjonen. Neste innpust, hendene opp i senter. Og vi kommer over på alle fire. Bra. Plassere hendene under skuldrene, knærne under hoftene. Dra skuldrene bak. På innpust, send halebeinet opp. Brystet frem. Blikket går litt opp. Pust ut, dra halebeinet ned. Trekk navlen inn, krumme ryggen og skyt skulderbladene fra hverandre. Pust inn, brystet opp, skuldrene bak. Og pust ut, gjenta. Og her kan du finne rytmen av din egen pust. Så kjenn hvordan tempo du ønsker å jobbe i her nå. Så kan du gradvis begynne å bevege deg i litt mer dynamisk, bølgatt bevegelse. Det kan være frem og bak, eller sidelengs. Du kan prøve sirkler. Her gjør du akkurat det ryggen din har behov for. Så bare kjenn etter. Nydelig. Kom tilbake i senter. På innpust, ta med deg høyre arm høyt opp i taket. Og på utpust, send armen gjennom venstre. Og forleng langs gulvet. Opp igjen, pust inn, strekk opp. Og på utpust, kom ned. Aller siste gang. Og på utpust, bli ned her. Legg øret i gulvet. Så bruker du venstre arm til å kanskje trykke litt ifra. Prøv å svinge litt på hoftene dine og kjenn etter. Kanskje skal de litt mer mot høyre. Små finjusteringer kan gjøre store forskjeller. Puste dypt. En siste innpust. Og på utpust, kom tilbake på alle fire. Vi skal gjenta med motsatt arm. Pust inn, strekk armen opp. Og på utpust, forleng gjennom. To ganger til. Forleng gjennom på utpust. Aller siste gang. Pust ut og bli ned her. Trykke fra med høyre arm. Send hofta litt mot venstre. Og så lar du pusten få ta plass. Dype innpust. Dype utpust. Siste dype pust her. Og på utpust. Kom opp på alle fire. Nydelig. Vi skal sette tærne i gulvet. Gjør oss klar for dagens første. Hun som kjenne. Tærne i. Håndflatene i. Spriker godt med fingrene. Skyv setet litt tilbake. Herifra. Hold brystet ned. Prøv å løfte knærne dine litt opp. Og press setet opp mot taket. Så kan du gå det litt ut i beina. Bøy og strekk. Anna hver fot. Riste litt på hodet. Kanskje sving litt på hoftene. Her kan du fint ha en bøy i knærne dine. Hælene opp fra gulvet.
Dra skuldrene litt bort fra ørene og bare heng med hodet. Dype pust. Vi skal komme høyt opp på tær. Rulle frem i en planke. Sett knær ned. Pust inn, forleng brystet frem. Og på utpust, senk deg ned. Flat ut beina dine helt. På innpust, løfte brystet opp. Dra håndflatene litt bakover. Aktivere ryggmuskulatur. En innpust til. Og pust ut. Trykk hendene ned. Skyv deg tilbake i hund som gelé. Lett bøy i knær. Sitteknutene opp. Lang rygg. Høyt opp på tær. Spasere frem til toppen av matta. Og når du må, så bøyer du knærne og setter hælene ned. Hoftebreddes avstand på beina. Slipp hodet ned. La setet få komme høyt opp. Hendene kan du plassere på albuene dine. La hodet henge imellom. Bare bli her. Kanskje sving litt side til side på overkroppen. Slapp av i kjeven. Dype innpust. Dype utpust. Kom tilbake til senter. Bøy knærne dine og rull opp virvel for virvel. Ta deg god tid. Når du kommer på toppen, dra armene over hodet. Pust inn, slipp hendene ned. To ganger til. Pust inn, armene opp. Slipp hendene ned. Siste gang. Pust ut, hendene ned. Bra jobba. Vi skal gjøre et par solhilsen. Så vi er på toppen av matta. Skal vi få litt varme i kroppen. Starte med hoftebreddes avstand mellom beina. Så drar du halebeinet litt ned. Løfte bekkenbunnen, sterk i magen. Dra skuldrene bak. Åpne håndflatene fremover. Så du har en sterk og stolt utgangsposisjon. Her kan du gjerne lukke øynene dine litt. Og så prøver du å skifte vekta litt fremover, litt bakover, eller side til side i fotsåla. Legg merke til at om du aktiverer magen, så har du litt mer kontroll her. Løfte bekkenbunnen. Magen er på. Så kommer du gradvis tilbake til en sterk utgangsposisjon. Fjellets posisjon. På innpust, strekk armene opp. Pust ut, svalestup ned, flat rygg. Pust inn, hendene under knærne, halvveis opp. Sitteknutene bak, forleng ryggen. Og på utpust, kom ned. Vi kommer i planke. Her kan du sette knær ned om du ønsker. Pust inn, forleng brystet frem. På utpust, senk deg ned. Pust inn, løfte brystet opp, dra skuldra bak. Og på utpust, skyv deg tilbake i hund som gelé. Vi skal bli her i fem dype pust. Sitteknutene opp, bøye knærne. Lang innpust, lang utpust. Riste litt nei på hodet, og litt ja. Slapp av i kjeven, fortsett å puste. Skyve gulvet bort ifra deg. Dra sitteknutene høyt opp mot taket. På innpust, kom høyt opp på tær. Bøye knærne. Så går vi frem til toppen av matta. Slipp toppen av hodet ned. Pust inn, halvveis opp. Flat ut ryggen. Pust ut. Slipp ned. Flat ut ryggen, kom hele veien opp. Og hendene ned. Vi gjentar.
Vi skal prøve nå uten knærne I gulvet. Det blir litt tyngere. Pust inn, strekk opp. Stupe ned. Pust inn halvveis opp. Brett ut ryggen din. Dra brystet fremover. Pust ut, gå tilbake I planken og senk deg rett ned. Pust inn I kobra. Samle beina dine, dra skuldrene bak. Opp og utpust. Skyv deg tilbake I hund som gené. Rist litt på hodet. Så, hund som gené er jo en... kan være en tung posisjon å stå I. Så det lov å bevege seg litt her. Det lov å riste litt på armene og prøve seg litt frem. Slapp av I kjeven høyt opp på tær. Bøye knærne, så går du frem igjen. Slipp hodet ned. Pust inn, kom halvveis opp. Bak med setet frem med brystet. Pust ut, kom ned. Og på innpust, hele veien opp igjen. Hender ned til hjertet. Og åpne. Vi tar en gang til. Skal legge på en liten utfordring. Pust inn, strekk opp. Pust ut, stupe ned. På innpust, forlenge magen. Dra skuldrene bak. Pust ut, gå tilbake til planke. Senk deg ned. Pust inn I kobra. Dra skuldrene bak. Sett knærne I. Skyv tilbake. I hund som gené. Slapp av I kjeven. Riste litt på hodet. Løfte bekkenbunnen, trekke navlen inn så du sterker kroppen. En siste pust her. Høyt opp på tær. Og nå, bøy knærne dine. Ta et lite hopp, eller et stort hopp, frem til toppen av matta. Løfte halvveis opp. Slippe toppen av hodet ned, og kom hele veien opp. Fikk du til å hoppe? Herlig. En gang til. Pust inn, strekk opp. Litt mer tempo nå. Skyve ned. Halvveis opp igjen. Gå tilbake til planke. Senk deg ned, med eller uten knær. Opp til deg. Pust inn I kobra. Skyv tilbake. Hund som skjer ned. Og vi tar en liten test på hopp igjen. Høyt opp på tær, pust inn. På utpust, bøye knærne. Hoppe frem. Pust inn. Slipp deg ned. Kom hele veien opp. Herlig. Jeg skal be om en halv solhilsen til. Siste gang. Pust inn, strekk opp. Og stupe ned. La pusten få ta plass I kroppen. Pust inn, halvveis opp. Ta deg god tid til å fullføre hvert åndedrag. Pust ut, kom ned. Senk deg ned. Halvveis opp. Og skyv tilbake. Nydelig jobba. Skal få ta med deg høyre fot opp fra matta. Strekk den bak. Kanskje vil du komme litt opp på tæren her. Bøy ståbeinet ditt. Løft den enda høyere opp, men sterk I magen. Lang innpust, og ta med foten frem på toppen av matta. Og kom opp. Vi skal nå gjøre en øvelse som kalles triangel. Og da kan det være greit å ha med blokka. Så plasser den ved siden av foten din. Så legger du høyre arm bak ryggen. Venstre arm strekkes ut. Du skal nå strekke den så langt frem du klarer. Uten at du tar med deg hoftene. Fortsett å strekke. Beina er helt strak. Så strak dem klare å være. Og når det ikke går lenger, så skal du få bekken ned. Finn blokka di. Er det for langt ned, så kommer du høyere opp. Så drar du med deg skuldra. Åpne brystet opp. Hvis det problemer for balansen, så holder du blikket ned. Vi ønsker å fokusere på åpne brystet. Dra skuldra bak. Kanskje vil du til og med ta med deg armen. Unngå da at det armen som går bak. La heller skuldra få lov til å gå bak. Sterke beina. Åpne opp. Slapp av I kjeven. Dype pust.
Og vi skal ta ett siste dype åndedrag her. Lang innpust. Avpuste helt ut. Av på innpust. Kom opp. Nydelig. Vi gjentar til motsatt side, så du kan switche foten over. Og plasser blokka på innsida. Strekk ut armene dine og ta med deg venstre arm bak på ryggen. Høyre arm forleng fremover. Strake bein. Kom så langt du klarer her. Deretter tipp ned. Finn blokka eller en plass på foten din. Dra høyre skulder, venstre skulder bak. Og om du ønsker, ta med armene. Og gjentar her også. Det er ikke håndflata som skal bak. Det er skuldra. Slapp av i kjeven, dype pust. Nydelig. To dype åndedrag til. En siste. Sterk i magen, bøy litt i knær. Og kom opp. Nydelig. Ta med deg blokka frem på toppen av matta. Vi skal nå gjøre en foroverbøy med litt brede bein. Så hvis du flytter hælene dine en anelse utover, så har du litt bedre utgangsstilling. Hendene i midja, pust inn, løft opp. Og på utpust, flat ut ryggen din og kom så langt frem du klarer. Herifra, pust inn igjen. Og på utpust, slipp hodet ned. Her kan du støtte deg på blokka di. Den kan også legges i alle mulige høyder. Eller bruk noe annet om du ønsker. Eventuelt hendene i gulvet. Og da kan du prøve å legge dem på linje med beina. Sitteknutene opp, toppen av hodet ned. Blikket mellom beina. Og her kan du prøve å aktivere litt ved å trykke litt utover i hælene. Litt ut. Hva skjer om du legger vekta litt lenger frem? Søke nedover med hodet. Ok, på innpust kom halvveis opp. Bøy litt i knærne dine. Bitte litt bare, og på utpust hendene i midja. Pust inn, kom hele veien opp. Nydelig. Vi skal gjøre denne en gang til, men nå skal du få ha med brystopner i tillegg. Og da kan du ta tak i yogabeltet ditt, eller et skjerf, eller et annet type belte. Og så skal du få feste bak sånn. Og har du behov for mer avstand, så ordner du mer avstand. Her kan du enkelt justere på ditt eget belte. Ok, vi løfter brystet opp, dra skuldrene bak, pust inn, og på utpust, kom fremover og la hendene få lov til å komme ned mot gulvet. La dem bare være bak her, aktiv ved å dra skuldrene bort fra ørene, sende sitteknutene opp, toppen av hodet ned. Slapp av i kjeven. Og vær aktiv her nå. Aktiv i beina, aktiv i magen. Kanskje kan hendene få komme enda litt lenger over hodet. Vi tar en siste pust her. Sterke beina, en liten bøy. Og på innpust, kom hele veien opp. Herlig! Da skal vi få komme til toppen av matta igjen, og den gangen her, ta med deg blokka. Pust inn, strekk armene opp. På utpust, stupe ned. Kom halvveis opp igjen. Gå tilbake til planke. Senk deg ned. Pust inn, kom halvveis opp. Og skyv tilbake på utpust. Skal du få ta med deg venstre fot. Høyt opp i taket, og skyv foten frem på toppen av matta. Og hvis foten bare kommer hit, så gjør du så enkelt som at du
Hjelpe foten frem. Øvelse gjør mester. Ta med deg blokka og plasser den nå under venstre arm. La hoftene få lov til å synke litt ned, men hold magen aktiv. Dra skuldrene bak. Og pust. Om du ikke trenger å støtte deg på blokka, slipp begge hendene. Slapp av i kjeven, løft brystet, åpne enda litt mer opp. Og kjenn at hoftene får lov til å åpne seg. Vi tar en siste innpust. Og hendene ned, skyv deg tilbake i hund som skjer ned. Vi skal gjøre akkurat det samme på høyre fot. Strekk den høyt opp i taket. Ta med foten frem, senk den ned. Senke skuldrene. Støtt deg på blokka om du velger. Du velger selv, enten rundt venstre arm eller under høyre arm. Spiller ingen rolle. Det er opp til deg. Senk skuldrene. Opp med brystet. Finn en åpning her. Slapp av i kjeven. Synk litt lenger ned. En siste innpust her. Og på utpust, plasser hendene i gulvet. Ta med deg knæ bak. Åpne litt mellom beina. Og du skal få legge deg tilbake i barnets posisjon. Strekk armene frem. Her kan du legge en knyttneve eller to under panna. Slapp av i bekkenet. Slipp opp i magen. Og la kroppen få bli tung. Kjenn at pusten roer seg litt. Og herifra, ta deg over på en sittende stilling. Plassere bolster eller pute under knæren. Legg deg ned på ryggen. Og åpne opp i brystet. Skuldrene godt bak. Håndflatene peker opp mot taket. Og slapp av. La kroppen få lov til å bli tung her. Kjenn at du er avspent i setet. At magen er myk. La skuldrene få være avslappet. Armene er tung. Avslappet helt ut i fingertuppene. Slipp tunga ned fra ganen, underkjeven ned fra overkjeven. Glatt ut øyelokkene dine. Og la panna få være bekymringsfri. Slapp av i hårfestet, øregangen. Og la hodet hvile tungt ned i underlaget. Kroppen fortsetter å smelte ut. Med øynene lukka, så kan du vende det indre blikket ditt mot et punkt som ligger midt mellom øyenbrynene. Ta et siste dype åndedrag her. Røre litt på fingrene, litt på tærne. Så kan du åpne øynene lett.
Slipp inn litt lys. Og rull deg over mot høyre side. Ta noen dype pust her. Gi deg selv litt tid. Før du kommer opp i en komfortabel sittestilling. Sett deg akkurat sånn som du ønsker. Kanskje sånn som du startet timen. Senke skuldrene, samle håndflatene foran brystet. Og på innpust strekke armene opp, blikket følger tomlene. La dette være en lang strekk for ryggen. På utpust, kom ned. Vi gjør det igjen. Pust inn, forleng hele veien opp. Og kanskje trekk inn pusten enda litt mer. Fortsett å strekke. Og på utpust, kom ned. Aller siste gang, la dette være det lengste innpustet du har tatt i dag. Fylle på. Fortsett å fylle på. Strekk. Og på utpust, kom ned. Da takker jeg for at du ble med på yoga i dag. Kjempebra jobba. Jeg håper det kjentes godt ut for både kropp og hode. Ønsker deg en kjempefin dag videre, og så håper jeg at du klarer å ha litt ro, selv om tida er sånn som den er. Namaste. Og så kan jeg tipse deg om at Trete Shop leverer klær og utstyr som normalt. Så hvis det er noe du mangler, noe utstyr du trenger for å gjennomføre øktene dine hjem, så bare klikk deg inn på treteshop.no og sjekk ut hva vi har. Der har vi blant annet bolster, vi har blokk og belte. Og masse annet bra yogautstyr. Og spesielt, ikke minst, vi har masse fantastiske yogamatter. Sjekk ut det som ligger der, så kanskje hjemmeøktene dine blir enda litt bedre i påvente av at vi åpner igjen. Takk for i dag.